Ærede president, det blir nok en del prat om skatter og avgifter i de kommende dagene, så jeg tenkte jeg skulle fokusere på noe annet. Så å si samtlige innlegg i løpet av denne debatten har omhandlet Russlands invasjon av Ukraina, og det med rette. Russlands hensynsløse invasjon har aller størst påvirkning på livene til ukrainere, men den har også en enorm påvirkning på stabiliteten i Europa og verden. Den påvirker energiprisene og råvareprisene og en regelbasert verdensorden. Den har påført mennesker, individer, bedrifter og land en svært krevende økonomisk situasjon. Ukrainerne kjemper heltemodig for sin selvstendighet og retten til selvbestemmelse og friheten til å selv velge sin egen fremtid. Det foregår en lignende kamp et annet sted i verden. Også i Iran, som er en av Russlands nærmeste allierte, og leverer våpen til Russlands krig i Ukraina, foregår det en kamp for frihet. Disse demonstrasjonene som nå pågår, er utløst av et meningsløst drap på et uskyldig menneske gjennomført av iranske moralpolitiet. Hennes eneste feilhandling var å ikke dekke seg til i henhold til det iranske hijab-påbudet. Hun har nå blitt et symbol for frihetskampen som pågår i landet. Det pågår demonstrasjoner i så å si samtlige iranske provinser, i samtlige store og mellomstore byer, selv i utkantstrøkene. Irans islamistiske regime har ikke lagt lokk på sin motreaksjon i møte med demonstrantene. Alle midler tas i bruk, fra batong og tåregass til kuler og krutt. Iranske sikkerhetsstyrker med Basij-militsen i spissen har omgjort iranske universiteter og gater til en slagmark, der studenter og demonstranter anses for å være fienden. Hittil har mer enn 100 menneskeliv gått tapt, tusener er skadet og flere tusener er arrestert. For de som måtte være i tvil, så er ikke iranske fengsel et sted man ønsker å være, i hvert fall ikke som politisk fange. Iraneres kamp for frihet er sammenlignet med kampene som foregår i Ukraina. Målene er de samme. Begge folk kjemper for friheten, for retten til å velge og forme egne liv og eget fremtid. Begge folk møter på en overmakt som er villig til å bruke alle midler. Selv om dialog om menneskerettigheter og kvinners rettigheter er et viktig verktøy, så holder det dessverre ikke. Det vi vet er at islamistene som i dag styrer Iran, har brukt en betydelig andel av landets midler til å berike seg selv, sine familier og sine støttespillere. De har ervervet eiendommer og eiendeler i samtlige vestlige land. Deres barn og støttespillere, familiemedlemmer og lignende reiser flittig til Vesten. Skal vi virkelig hjelpe til med å få en endring i Iran, må vi påføre regimet reelle konsekvenser. Skal vi virkelig vise støtte for de iranske demonstrantene, så må vi gjøre mer enn å føre dialog med Iran om menneskerettigheter. Vi må følge pengene. Irans ledelse og sikkerhetsstyrker må påføre strenge, men mer målrettede sanksjoner. Slik vi har gjort med russiske oligarker. En rekke vestlige land er allerede i gang med å utrede handlingsrommet. Jeg håper også at Norge kan følge etter.